Ja, på samme måte så skriver jeg opp personalia. Når er du født? 8. august 1993. Adresse? Håkonsgate 13A, 0652 Oslo. Vil du ha fullt navn også? Ja, det er kanskje mer enn Ingrid Skjoldberg. Ja. Ingrid Eline Morsund Skjoldberg. Ja. Yrkestilling? Jeg er leder i Natur og Ungdom. Ja. Ja, forsikrer du at du vil forklare den rene og fulle sannhet uten å legge skjul på noe, så gjenta etter meg. Det forsikrer jeg på ære og samvittighet. Det forsikrer jeg på ære og samvittighet. Ja, fint, takk. Ja, skal vi se, er det samme opplegg? I utgangspunktet så vi ser litt hvordan det går. Ja. Hvis du bare begynner med å fortelle oss, Ingrid, om Natur og Ungdom, gi oss litt sånn bakgrunnsinformasjon om organisasjonen, og så kan eventuelt følge opp med litt spørsmål etter hvert. Den er grei. Natur og Ungdom, det er Norges største miljøvernorganisasjon for ungdom. Vi er en demokratisk og partipolitisk og religiøst uavhengig organisasjon som organiserer ungdom over hele landet. Natur og Ungdom sitt arbeid, det skal ifølge formålet vårt bygge på forståelsen av de økologiske prinsipper og på erkjennelsen av at menneskenes fremtid er avhengig av naturens funksjoner, produksjonsevne og mangfold opprettholdes, og at menneskenes forbruk ikke overskrider naturens bæreevne. Vi ble stiftet i 1967 da Oslo Katedralskoles Naturvernforening og Norsk Feltbiologisk Ungdomsforening slo seg sammen. Og dermed så fyller vi 50 år i år og er en av de eldste miljøvernorganisasjonene i Norge. I dag så består vi av 7800 ungdommer i alderen 12-25 år. Og en stor andel av disse ungdommene er jo som det følger av at de er under 18, uten stemmerett. Natur og Ungdom, vi er en grasrotsorganisasjon. Det betyr at vi organiserer oss i lokallag rundt om i hele landet. I dag ca. 70 lokallag. Vi har deretter fylkeslag, vi har et landstyre og et sentralstyre som jobber med å sette fokus på både lokale, nasjonale og globale miljøspørsmål. Og for oss så er prinsippet om at man skal tenke globalt og handle lokalt veldig viktig. Vi jobber med opinionsskapende arbeid i befolkningen generelt og blant ungdom spesielt. Og vi jobber for å påvirke beslutninger som tas, sånn at de i størst grad vektlegger miljø. Som det ble nevnt av regjeringsadvokaten, så driver Natur og Ungdom med såkalt aktivisme, og med det så mener vi at vi driver på med aksjoner. Vi har kampanjer der vi jobber nettopp for å påvirke folk. For å bestemme hvilke saker vi skal jobbe med, så har vi hvert år et landsmøte der vi bestemmer prioriteringer for organisasjonen sitt arbeid, og også hvilke arbeidsmetoder vi ønsker å bruke. Når du er inne på det siste tema, denne saken spesielt, og litt om formålet til Natur og Ungdom, kan du fortelle litt om det? Jeg mener at denne saken faller ganske godt under det som jeg har referert så langt som formålet. Jeg har også tatt med litt mer om det som står i våres vedtekter om formålet til organisasjonen. Og jeg tenkte jeg skulle sitere. Natur og Ungdom har som formål å arbeide for framsynt disponering av, vern om og en jevnere fordeling av verdens ressurser gjennom opinionsskapende og aktiviserende arbeid blant ungdom. Videre så skal Natur og Ungdom jobbe for et samfunn som utnytter ressurser til det felles beste, i dag og på lang sikt, med et minst mulig uttak av begrensede ressurser. Og at alle former for forurensning og ødeleggelse av miljøet skal holdes på et nivå som naturen kan tåle. Og dette vil jeg si er i selve kjernen av det
spørsmålet vi sitter her og skal behandle i dag. I tillegg så generasjonsprinsippet særdeles viktig for oss. Det kommer jo også naturlig av at vi en ungdomsorganisasjon. Og vi mener klimasøksmålet handler om å beskytte våre rettigheter som ungdommer, nettopp fordi at klimaendringer noe som ligger an til å ramme min generasjon og mine barn og barnebarn i størst grad. I tillegg så mener vi at klimasøksmålet og klimaspørsmålet et spørsmål om solidaritet. Vi i Norge vil nok merke en del konsekvenser av klimaendringer og i ganske stor alvorlighetsgrad, men allerede så drives millioner av mennesker på flukt over hele verden som følge av klimaendringer, og dette vil kun bli verre. Et annet viktig prinsipp for oss at vi ikke som hovedregel jobber med at det skal være opp til den enkelte å ta ansvar for å løse klimautfordringer. Vi mener at det i all hovedsak et myndighetsansvar, og at det myndighetene sitt ansvar å legge føringer, sånn at vi får et samfunn som i fellesskap tar ansvar for å løse klimautfordringer. Og til slutt så tenkte jeg at jeg skulle si om innenfor denne delen, at vi også mener at Norge som et rikt land, som har tjent seg rik over en lang periode på olje og gass, har et historisk ansvar for å kutte i våre utslipp. Og at det i hvert fall er viktig at vi gjør nøye vurderinger før vi åpner nye havområder, og vi mener at de her lisensvedtaket er i strid med det. Ja, i forlengelsen av det også, så tenker jeg det kunne vært greit å høre litt om, du var jo inne på hva som er kjernevirksomheten til Naturungdom, men det å ta et søksmål og bli med i en rettslig prosess som dette, kan du forklare litt om det? Ja, som jeg har sagt, så jobber jo Naturungdom hver dag for å få ned de norske klimagassutslippene, og nettopp for at Norge skal ta sitt nasjonale ansvar. Og i forlengelsen av det så mener vi at det er helt naturlig å fokusere på oljeindustrien, nettopp fordi den utgjør en så stor andel av de nasjonale utslippene, og fordi det er en så stor bidragsyter til globale utslipp. Og det var nok vår inngangsport til å komme inn i denne saken, og vi har jo jobbet med denne saken hele veien, fra åpningen av Barentshavet Sør-Øst, videre med debatten om iskanten som man hadde i Stortinget, og prosessen rundt 23. konsesjonsrunde. Her har vi jo drevet med ulike typer arbeid. Vi har skrevet høringsuttalelser og deltatt i de formelle prosessene, og vi har hatt kontakt med politikere for å påvirke dem. Videre så har alle lokallagene våre på det tidspunktet søkt på utvinningstillatelser i 23. konsesjonsrunde. Vi oppfylte naturlig nok ikke de kravene der, fordi det koster veldig mye penger å søke på en utvinningstillatelse, men dette gjorde vi nettopp for å sette fokus på at det ansvarlige ville være å ikke dele disse lisensene ut til oljeselskaper, men å sikre at det ble null utvinning. I 2016 så bestemte landstyret vårt seg for å gå til det her søksmålet, og dette vedtaket ble senere opprettholdt av landsmøtet. Så dette beslutningen om å ta del i søksmålet er noe som er bredt demokratisk forankret i våres organisasjon. Så tenkte jeg at jeg skulle si litt om hvorfor vi har valgt å gå til søksmål, og det er jo for at vi opplever en mangel på politisk vilje og evne til å adressere klimaproblemet. Det snakkes masse om klima, men det skjer ingenting. Norske politikere har vedtatt en miljøparagraf i grunnloven først på 90-tallet, og så skjerpa den i 2014. Og likevel så står de norske utslippene på stedet hvil, og på vegne av min generasjon så er jeg veldig bekymret for de konsekvensene vi står overfor dersom ikke politikerne evne å handle og redusere utslippene raskt. Og vi opplever også at klimaproblemet er av en sånn karakter at det er vanskelig for velgerne og politikerne i sum å løse det.
Dels fordi at spørsmålet så stort, og ikke prekært nok for den enkelte I hverdagen, men også dels fordi at det et langsiktig arbeid, og det innebærer å ta upopulære beslutninger som vil ha effekt på lang sikt, men som kanskje ikke populært å ta for politikere som valgt for en kort periode. Jeg mener at enkelte minimumsverdier, det må mennesker ha, og det må også miljøet ha, og at man ikke uten videre kan treffe beslutninger som kommer på kant med det, og derfor så det viktig at domstolen tar stilling. Fordi at de avgjørelsene som de voksne gjør I dag, de vil ha enormt store innvirkninger på vår generasjon og på alle fremtidige generasjoner. Og da synes vi det viktig at domstolen tester om de vedtakene som fattet I tråd med de rettighetene som grunnloven gir oss. Takk for det. Jeg vet ikke om det noe mer du ønsker å tilføye? Det var alt fra den siden. Ja, takk. Det noen spørsmål fra den siden? Nei. Fint, takk.